Jeg tror vi alle mener at det er alvorlige tider. Når så mange har problemer med å betale regningene sine, når så mange er redd for hva som skal skje, når ungdom faktisk melder om at de er mest redd for at de ikke skal få jobb, så skal vi ta det inn og ta det på alvor. Jeg er så gammel at jeg var en del av den generasjonen som var nyetablerer akkurat på det tidspunktet hvor krekket var forrige gang. Og jeg har jo venner som måtte selge huset sitt og satt igjen med gjeld etterpå. Det er helt motsatt av det alle ungdom. Så jeg vet veldig godt at vi må aldri komme tilbake igjen til det. Men da må vi ha en balanse mellom hvor mye trykket skal være på private og hvor mye det skal være på det offentlige. Og det er riktig, som Guro sier, at det er faktisk sånn at i pengepolitisk rapport så sier Norges Bank at veksten i budsjettene, når revidert nasjonalbudsjett kom, bidrar til å puffe aktiviteten, som igjen bidrar til at renten blir høyere. Så er det mange forskjellige årsaker til det. Men vi mener jo at du må holde litt igjen i statsbudsjettet, slik at du ikke bidrar på over offentlige budsjetter til å pushe renten, nettopp fordi den største omfordelingen som akkurat nå skjer, det er mellom generasjoner. Men hold mellom, igjen på statsbudsjettet, sier du, betyr det at det skal ikke være rom til å hjelpe enda flere? Jo da, vi klarer å prioritere med mer barnetrygd. Enn man hjelper allerede i dag. Vi klarer å prioritere barnetrygd, vi har klart å prioritere fritidsaktiviteter, vi har klart å prioritere lavere skatt for de med lav inntekt i forhold til det regjeringen har gjort. Men vi har holdt igjen på en del annen aktivitet over statsbudsjettet. For eksempel så har vi ikke alle disse dumme omstruktureringstiltakene som Senterpartiet har fått igjennom, hvor vi nå omorganiserer på nytt igjen og koster ut penger på nye fylker og nye fylkeslogoer og alt mulig sånt. Men poenget, dette kan høres litt morsomt ut, men det er ganske mange prioriteringer som gjøres som vi i dag burde ventet med. Rett og slett av respekt for at de som betaler den største regningen nå, det er unge mennesker som akkurat har kjøpt seg leiligheten sin, som står i en marginal situasjon og betaler høyere rente enn det vi nesten fortalte dem at de måtte planlegge for. Nå. Og da er vi på vei inn mot 90-tallet hvis ikke vi passer på.